Min sønn Flint Lockwood var alltid glad i å finne opp ting. Cheeseburger! Noen ganger var oppfinnelsene geniale, mens andre ganger... Ja, ikke så veldig. Fra Sony Pictures Animation. Vi måtte flytte fra Svelgfossen, så de fikk ryddet opp. Men da vi kom hjem... Se opp! Se opp! ...lå det store ting igjen til oss. Jeg fatter ikke at maskinen min har skapt alt dette. Er det der orangureker? Se, en moskitoast! Deilige glasurmaneter! Det er nok til å få en voksen mann til å gråte. Men ikke denne mannen! Kom deg inn igjen, tåre! I år... Hørte dere noe? Hva var det? Taco til. Ekstra sterk! Skal de redde verden? Hold dere fast! Båten er løk! Det blir ingen piknikk. Vi må slå av maskinen før matdyrene forlater øya og invaderer fastlandet. Alt vi har å gjøre er å krysse frokostmyra, komme helskinnet gjennom matdyrjungelen og klatre opp på sukkertoppen. Barnemat! Mm. Det regner kjøttboller 2. Se på den! Sam, ikke rør den! Hører du? Seriøst? Kommer snart i 3D.